var litt sånn, han klødde litt i fingeren. Nå er det fingeren veldig. Kan du være så til å fjerne deg? Nei, ikke langt skal jeg sette. Nå skal du ha gaffet deg. Det er fordi han har så lang beina, vet du. Hva skal jeg sitte nå? Mamma! Ja! Ja da!